Du skylder jo ikke bare 400 000 kroner totalt heller. Du skylder 550 000. Mm. Det er mye penger. Ja, det er mye penger. Det er mye penger for en som er 50% på NAV. Hva tenker du, Irene, om det? Nei, det kommer som et sjokk. Jeg tror ikke du skulle gjøre så mye heller. Faktisk. Jeg forstår liksom ikke hvor uansvarlig det faktisk mulig å være. Det er tanketomt. Hva er det der driver med, egentlig? Ja, det lurer jeg også egentlig på hva jeg holder på med. Det er et spørsmål. Skjønner du alvoret i denne situasjonen? Mm-hmm. Ja. Absolutt. Hva er alvoret her, da? Det er vanskelig å forklare det. Hva har dere gjort for å klare å ordne opp i dette kaoset? Egentlig ikke nok, i hvert fall. Men jeg har ikke peiling, egentlig. Jeg kan ikke si at du har gjort noe, Ruben. Altså, jeg fatter ikke at det går an å se seg selv i speilet hver morgen når du har den uka og ikke jobber, og bare mottar penger på NAV. Dette er liksom stolt av, hæ? Nei, jeg tenker det faktisk ikke sånn i det hele tatt. Ja, men du gjør jo ikke noe med det. Nei. Du får penger av meg, av Cecilie, av Irene, av alle skattebetalerne for å gå her rundt og unnskyld meg, dasse rundt, altså. Men jeg tror ikke hverken jeg eller noen andre er interessert i å betale for det, at du skal gjøre dette. Stopp. Ellers skjønner jeg at du reagerer. Ja, jeg forstår godt at det er noe. Det er tøft.